I dag skal vi feire en merkedag for norsk kultur og musikk. Vi skal åpne Norges nye radiostasjon Norsk Pop. Heldigvis så finnes det uendelige mengder med fantastisk fin norsk musikk. Det skal vi i Pop ta vare på. Hvis du vil nå hjertet til en mann, så må du kunne bagatellere to små som stirrer opp på meg. Imens forventningene... Og tusen takk for at jeg får æren av å åpne DAB-kanalen Norsk Pop. Åpna! Hei alle sammen, jeg heter Maria Mena, og jeg vil bare gratulere dere med en ny norsk kanal. Rett og slett et sted der de spiller norsk musikk på norsk. Radio Norsk Pop, gratulerer!